Gjør så vel? Jo, takk. Jeg atleier at hos om det som jeg har kallet boradega idrotteleier. Og det jo så, ta vi vid i idrottet som helt, så ferast vi jo i jøgnet, til vi gjør eldre, som halvar er så inne. Vi jo først bøtten i idrottet, så blir vi ung, så blir vi teenager, og så vi knappe foreldre og sidonevnton og venner. Så tog det en lei som jeg har valgt å fokusere på. Og, må jeg nok til å stå her, hva skal du? Jeg har faktisk brukt sånn å tog på hvor mer de har bedre pyramider enn stier. Kanskje hvis jeg tok som det som bare kom inn av, og nå halvart, så kan du tok seg til hvert hva ligger 18 for en pyramide og hva ligger 18 for en stia. Og så får jeg til sørst at jeg går i hvert søren han mener vi. Jakob, nå takker vi tver imenske utretteleier. Her renneren Jakob, han ble faktisk gode nok stulja. Han var øyla kvigur. Det kunne kanskje være Jonas, det husker jeg nå. Men jeg kaller han Jakob. Han får så til ega styrkevendinger. Kanskje en tak klant 6 om morgenen, som onkel er opp til nå. Han skulle fylle en striktere diet, man skal ikke via fornøkt, han skal renne. Han begynner faktisk å få noksult i knøyene, særlig at han begynner på bestetene. Han får til fyskavending, fysioterapi, idrottalaknar, og det har vært ølpress hjemmefra, han klarer seg vel. Og han simpelthen kjørte med oss hjemmefra, han tømte strømkjeder, og sier totalt farvel vi fra som idrott, vi renner i idrotten, og som eldre så tømte han faktisk slett ikke at få oss vi nekka som eider er røra seg og er gjør idrott. Men han vann altså medalje å ta over. Otudj. Hadde en utrettelei. Og nå er det Mitchell, som eisen i rennere. Han blir faktisk slett vi at renna. Han var til Morsten Host i idrettssertifiseret i Børnhave. Her som det ikke hadde lagt alt i asfalt. Og, eller kanskje det ser sånn flatt ut der. Og han spalte basketball, han spalte fotball, stod mål, han tjekk svimjeng. Og han var aktiv i sin vidfølelse, og han domte vel av venner at han tog til i fitnesssentret. Og han var faktisk OL-gull. Og da han var livet til, så var han faktisk skrytskrek, og var aktiv til han kom til. Han var en utrettelei. Og så det her, ja, men ok, hva er det en boradig utrettelei? Og vi tog så ikke om boradig, som man ofte tar som en boradig. Til meg snu, til fink og pappkrus til kaffe, til øyla boradig. Men det er mer året boradig, altså det er akkur som er støvått, akkur som er værende, halvt godt, akkur som heldrivet tøy. Og kanskje enta akkur snu da vi tog som utrått, her ting legges at treat heldur enn frafall. Og akkur som er avborardikt, ja, men tema som er avstøvått, ikke værende, ikke halvt godt, ja, men akkur som ikke heldr. Og så kan man så sammenbære Jakob og Mitchell. Altså hvert man være mest borardikt, og monobøttene er Jakob for at man ganger til udrott, monobøttene er Mitchell for at man ganger til udrott, hver for at være vennjere, hver for at siden nevnt, hver for at være kulturbærere, som vi tar oss av om innenfor Røslo. Tøffe nok å være Mitchell i som før nå. Han som faktisk vant minne, han som gjør alt mulig i mist, og han som faktisk ble gøyere til sørst. Og så kan man si, ja, hvor er det aktuelt? Og nå kom det så nok snakk fram, hvor det er aktuelt. Vi venner øye anstøtte og øye tulla. Og så kan man si, ja, men er vi så av godt nødt til å gjøre avborerdig i utsatte? Og til vet jeg ikke, tror at det er rettelig innviklet, og til rettelig noen mekanismer som er på spill. Men man kan si at vi sier altså er rak, her bøtene unge gjøres mer og mer einståtte, og så gjøres tullja, som halvare er som visste tull på. Altså det er mer fokus på kappingar og på avrik, og de avrikene skulle være gå, og til bære fra seg selv, til fra foreldrene, til fra vennerne, til fra felene du har stått i. Sosiale midlene tar hjelper helt ikke. Jeg vet alle til sammen bør komme vi til som er best av sosiale midler. Og akkurat mentan er mer og mer enn avriksmentan, altså det er avriksfokuseret. Og det rekker eisene idrotten, og det rekker eisene badmeidrotten.
Vi tar en flere skibeavvenninger som halvar kommer inn, og det er ikke noen oskibeavvenninger mer. Det er ikke ofte man bare møter inn i høtlene og spiller. Altså nå skal det være en venner til stier, og det skal være et endamål, og vi skulle ha ta fokus hese venningene, og neste vi gjør et annet fokus, og så fortsetter vi. Så det blir øyelige skipa, og venningermångden hun simpelthen eksploderer. Og det kan man så si, ja, altså, det er jo også ikke noe positivt at utdrotteren får mer og mer krefter, mer og mer størsfolk, flere venner som kan få lønn, men det viser så at det eisende hever en så som at det er øyelige skipa, ganske iverskipa. Og nå er flere utdrotter eisende bare som fyrvar sommar og vetraudrotter, heilarsudrotter, som eisende gjør det verre at skifte middelen, og unnskjør ykkere har nå ødel møvelig tilbud som talentvenninger, landslivsvenninger, egervenninger, servenning til den einstakka og styrkevenninger, som blir lagt attræt til vanlige venningene, hvis det er viser potentialet. Og det gjør viser flere fysiske skier, utbrent som ikke trivast og i sin omkvarven, psykologisk trøst, det føler trøst å prestere, og vi mister altså nok snakk utdrottertalenter til det gjøvast. Så vi tar faktisk flott urvalsutdrotten inn i badneutdrotten. Og faktisk leveranser for bæg. Og så kan man si, hvordan det er? Altså, den gamle hukkborden til er at du skal vende tutsdøstummer, så er du, jeg halte av Michael Jordan, eller onker som har sagt det, så er du her. Og du kan ikke nå å vende tutsdøstummer 2 minutter til greien, så leverer vi tog. Og et annet åretak det er, jeg ble ikke 100 egg av gulv, for jeg finner det akkurat herskåga, som halver det som sier, jeg synes det er survival of the fittest. En vennjere som stender ved skuffelt av bøttene, han kører av deg og finner det hva blir gøy og hva blir ikke gøy. Til å si at i hesten årespillene så finner leiderne etter herskåga edgen som tåler at dette gulv. Men dette så til som skaper stor ærik. Det er det ikke. Jeg kan avsløre at, og jeg får vise til meg litt da, Meira spelande bøtt er faktisk veien fram til bordedekken og utrått, altså det er her som det truvast og legges av træt, og det er faktisk eisene til som skaper største avrik. Og nere i TIF, da er det en sportspsykologer som er kommet nok snakk fram om etter, Kristoffer Henriksen, og han har nok så skrek citat, her som han sier at jeg ble ikke særlig begeistret hvis man hører om en 11-årig dreng, der kommer på fodboldakademi, eller for personlig ekstratræning en sen fredag aften. Nogle gange kan jeg godt tænke, at det næsten er synd for de unger, for vi kan se, at der ryger chancen for, at de bliver gode. Okay, det er rettelig modsatt av det som jeg husker om, hvis han kommer akademi, hvis han får egervending, så er det nemlig han som får at prestere fremut, men hesten sier så akkurat det motsatte. Og vi har en debatt om dette går stekker vi har leidet etter Å.L. Gudle og i badnegerne. En øyelig aktiv debatt. Og jeg tok en case av Morstan, som ble Årsens leigere i 2024 til Dansk Boldspilsunion. Og han ble faktisk flott i aldersbølg, da han var U16. Tog at han ikke klarer å fylle vi. Altså han var en late bloomer, han kom samt på universiteten. Og tog jo at han har tatt hendelsene, så er han altså chosen som besteleiger i Danmark. Og der sier jeg så her, altså teknisk og taktisk så var Morstan alltid middel beste, men til puberteten raktes fattelig han faktisk av rom. Og da har det faktisk vært nok så lengt fremmefyret til han venner som har haft avbrytene av Morstan og sagt han skal ikke trene opp etter, han skal ikke vite om eldre leigeren for å menne seg, han skal faktisk nye i sti for å kunne være vidfysiskt og øke det som han går til det tekniske for å oppbygge kjøsa litt. Så det er en også størst møtrak i møter egervending og at du skal bære skøyre inntil at den klarer det eller ikke klarer det. Og så at jeg viser at vending er mångt til at, ok, nå sier han alt mulig, men hvert ligger 18-4 i tølen. Og hvis man tenker dette kanninger gjør der av elite utretterfolk, så ikke bare go, men altså OL, HM, kaliber, til de som er elite, og nær elite til de som nesten kommer her til. Så man hikker altså etter topp utretterfolk i ONC,
Og det viser så at de som faktisk klarer av alle veien, var de som vann minst. Jeg tror ikke altså alderen og hos lunsje til venn i vikna. Og de som vann mest timer, her det 5 timer i vikna, 20 timer i vikna, de kommer, altså, de jo gå fyr, de gå til de ung, da det faktisk bedre enn henne, men de som har gjort minne, skibavvenning og vant minne, det enda faktisk vi hala. Så her det faktisk konkret tøl på avvenningar mångt 3-4 måneder at hun la, tar man ung. Og det var Dr. Arne Gulish, som the shit innenfor talentutvikling. Og han ble spurt av en journalist, det jo rettelig enn penger og rettelig enn status og at det var topp utgjort folk. Så, og at det det som han arbeider vi til å utvikle toppatleter. Og han ble spurt, ja, men altså, det en modell som vi kunne bruke til kanskje finne den neste topp fotballspilleren, topp alleberen. Altså, det en modell som etterførende å finne talent. Så sier han, det det ikke. Ok, og så i neste spørsmål, ja, men det nei at jeg har en modell som kan finne til neste utsatstallet? Og det sier han, nei, det det faktisk ikke. Så vi sier at det ikke de som presterer at de ung, som presterer at de voksen. Og det nok så nekv granskning innenfor det, altså når hva skal til for man blir gåer, den granskningen eitur What Makes a Champion, og til etter sånn Arne som vi. Og det stender så i titlen her at early multidisciplinary practice, altså fjellbrød not early specialization, til at du vil ene utsattgrein, det som predicts world-class performance. Så det avslører løsens sin utslut, og atleie, jeg har modeller vi, men jeg valgte ikke å gjøre det lykke innviklere som Magni har i synar. Det altså, hvis vi tar det nok så sti for sti, her har vi better junior performance, de som supergode, det teenager, og better senior performance, de som faktisk kommer alle veien til vaksmann og utsatt, oppleva pro utsatt folk. Hvis du hikker etter age-related predictors, altså når de valgte sine første utsattgrein, main sport starting age, de som var gode, de teenager altså, de valgte han å tullja. De som ble supergode, og kom til OLHM, de vant han sett. Og det som overall og highest, det overall en brei tendens der, highest, det de som vunner gullmedaljer. Og age to reach milestones, altså man hikker etter nøkker marskør og fire nærmere gåer, det kan være nærmere kommer landslivet til dømes. De som ble gå, men ikke kom alle veien, de kom og fyra landslivet, begge ikke at de også var nok så gå, og de som var god, men de som kom alle veien, som vaksen, de kom faktisk sett ned landslivet, så de var ikke ungdomslandslivet. Og practice in main sport, de som ble gå som ung, vant og mer, og de som ikke, eller de som kom alle veien, de vant og faktisk min. Og de som var kjørt og nekvann utgjort, altså practice in other sports, de som var unge, kjørt og da minne, og de som ble vaksen, gå, pro-elita, de kjørt og da mer. Og dette en oppsummering av ødlund her tølen, der høtt og mye som skriver i det, det gjør det ikke. Altså at det en brei granskning som teker alle artikler innenfor sitt økke og tekta sammen. Så dette rettelig vetkjente tøl, altså hodtekende tøl, som som man skal tenke til ettekta hvis man avhår og få utslut på nærkere som helst måte. Og hvis jeg skal oppsummere det, så det, ja, men, altså, om du vil vinne U13-kappingar og gjøre næst best som vaksen, så det gjøre nøklunda som vi gjør nå, til å vende bøten Einstotta og Tulja. Og hvis du vil vinne seniorkappingar, så skal urvalsutdrotter, altså urbattene utdrotter, bøt skal slippe spela og vende fjellbrottene utdrott, så lønner som gjør. Det en oppsummering av utslutningen til Arna. Men målsettene har eisende og trolig å si ja. Nå snakker Elisabeth om at hun var en av totalt utbrent av symmingsene, til hun fokuserer snakker på utslutt. Og hvis hun ikke nådde til utsluttene, ja, hvor skal hun så svimme? Og så skifter hun utslutt og tar hjelp til å trolig nek. Så jeg tror jeg kom inn av målsettene faktisk. Og til det noen amper man kan tenke vi, hvis det foreldre eller venner som sier det.
Alltså vad för mål sätter man sig som utkare? Tar man vill bara gå. Vi tar 3 slö av målen innan fyrdrott. Urslutsmål, avriksmål och processmål. Till känna sig klar att de är utdörsne. Men alltså urslutsmål tar helt och fokus på ett urslut. Så ska bli nummer 1 eller kappen eller nummer 2 eller nummer 3. Här som touchstöj är. Och till det som du vänder emot. Och till så säger jag, ja men alltså hvis du kappas med att gå om falske så är det ju ringt. Men du kan nästan välja att sabotera motståndarna och så ligger nummer 1. Så det är öliga kan man säga ohåndgrupelig mål känner jag. Avriksmål tar hikto som är innetter i det showan och hikter att du klarar i senast och nu får jag röjna att klara mig lösning bettnast. Och processmål tar hikto faktiskt släsje udetter i mån till avrik. Tar hikto etter hvordan er min teknikker, hva er min fokus, hvordan er min antallsrotter, venje er nok, du hikker innetter. Og det er å ståke noen dømer her, hvis tøl at han har. Altså, et urslutsmål er at jeg tar nesten trudgemålene, eller at dere sier er venjere, nå gjør jeg urslutsmål for alt mitt liv, eller for min rennere i høysen dømene, til å gjøre nummer 1 til førjemesterskap. Det er i samarbeid ødel min urslut i ånder, og ettermetingen av min venjing til om det ble nummer 1 eller ikke. Som ble nummer 2, så er venjingen ikke vil gå nok, og så må vi ønske av venjingen. Avriksmål, ta sig ok, ja, men mål vi venjingen nast 20 måneder. Er det bedre om en tog vid 5 sekunder. Nå så jag vet, nå blir det nekmere hun grupler til sånn unge folk noen at ok, ja, men det skal være 5 sekunder bedre enn senest. Og det var faktisk like mye hver møter opp, og hver der. Så langt som er klar med 5 sekunder bedre enn senest, så er det godt nok. Og prosessmål, da tenker man altså enda langer, ta er det med smål vi venjingen i nesten 20 måneder, er at jeg bedre med renneteknikk. Og er du bedre holde fokus av min teknikk, så ikke får en sløvende teknikk i måte enda. Altså det er bare internetfokus, her er ikke avrik, eller urslit mata i høver. Og hvis man hikker etter, er det faktisk feskgransking, hvis man kan si det så, 2024. Hvis man hikker etter, ok, ja, men det er cool at man har 3 sett av malen, finnes det slæ. Men det er gjort større gransking, her som der tog 16.000 artikler, sorterar vi jøkken der og funnet så 22 som var av en viss kvalitet og som handler om akkurat det som de kan ha. Og dette er hva for mål gjør urslut. Altså, jeg ser et urslutsmål for jeg så ikke best urslut. Så det hukte det etter. Og det viser seg faktisk at prosessmål har den største effekt av avrik. Enda større enn performance goals og outcome goals. Og det er rettelig større effekt. Og prosessmål, hvis vi da står om trivna, har det størst effekt av self-efficacy. Og det er mest at man, altså en ukkare som setter seg prosessmål, har en annen større kjensle av at de har avvarskan, og at de har kontroll over støvene. Og det skiller man jo også vel, altså urslutsmål er jo om du er bedre enn ødline. Jamen, altså, hvis ødline klarer seg ytla, eller vel, så avvarskar det jo tutt urslut. Och det är ju rättligt ringt att konsolera och som unger så är man långt kan man säga och en rättligare diffusar stöv och ofta att man är teenager och man vet inte hur upp och ner och kanske vinner och allt det där. Så det ser man på sig alla som har gjort dem faktiskt slett inte. Och hvis vi tittar efter cognitive anxiety, alltså angst, så tutto där 6 eller så tutto 6 greiner og i så stor og sammen coachingen av greinen og på at om du faktisk setter mål som er innettorsett, altså self-referenced til kan være prosessmål, så har du mindre symptomer på angst enn hvis du setter performance goals. Så det er eisende vi snakker om urslit og avrik og klarer seg vel og hver blir vår OL godvinnare, men du tror seg bare bedre i omkvarven hvis du gjør på henne. Og motivasjonen, hun var eisende hakre, hun var signifikant hakre i intervention groups som brukte prosessmål, i mån til folk som hadde practice only, det betyr å sette åndslig av mål. Så det å sette prosessmål er faktisk bedre enn åndslig mål å sette. Og prosessmål går der en motivasjon på 4,4 ut av 5,
tar man rättliga motiverar och i flåbältet tar det hett då en serveövelse. Så maten vi sätter mål, alltså som Elisabeth nämnde, har otroliga stor avskan av oss vi trivas i idrotten, och det har faktiskt en otroliga stor avskan av hver vinner medaljer. Så tingene henger sammen, og det var det som Magne kom inn av vi tracking, at bøttene, bretten og det beste henger faktisk sammen, og vi i førjene har en unik mulighet at arbeide sammen, til vi det slutter, og man kan si at vi er nødt til det, til vi har først menneskeslige ressursene, eller fortjensene til å ha hver slags sertøyme innan bøttene, brettene og det beste. Så pyramiden en mynd for at det fjellbrøtt og det brøtt. Det spil, det imisk vending, det imiske utrettergreiner, det varierer vending, som har vært å si om, selv om det innenfor som utrettergrein. Og det at det ok at jeg kan så det var. Det ok at jeg forfølger det. Det ok at jeg gjør annet tøy. Så vi bygger et nekv breiere fundament og kommer nekv høyre opp. Og med en stige har hjulpet deg kanskje å komme kjøtt opp fra gulven, men det er utrolig lengt å komme lengt opp ved en stige. Det er alltid øyelig godt myndamal for hvordan det viser seg at urvals og idrotter fungerer. Så en stige enståttavår og smelter. Ja, og jeg vil så si at det er øyelig viktig at vi ikke sløtter eldtåen om sjø som falskje. Det slett ikke vi det, vi skal ikke dempe alt og legge teppe og over alt. Men jeg halder bare at vi har en arbeid for at det har vært gjort ordentlig så bøttene trivast, og at de har en reell chans å oppnå sitt potensial om til det som det er ikke. Takk for